Ja, nei, dette var noen stramme banebein, det. Ja da. Å, nei, men hei! Jaså, er det du som er ute på tur? Ja, nei, som du ser, så vi vil jo sjekke ut de kjekkassene fra lokalsamfunnet, og ja, her er det mye også. Som noen av dere kanskje vet, så er mitt navn Jan Martin Svensen. Jeg er også kjent som Svensen, men du kan gjerne kalle meg Jan Martin Svensen. Hvorfor jeg har laget denne videoen er for å informere om at til fredag, altså... den 30. så skal jeg streame litt på min Twitch-kanal. Da har jeg tenkt at vi skal spille et av mine favorittspill, nemlig Dødssimulator 2. Unnskyld, jeg mener Dark Souls 2. Så da hadde det vært kjempekult hvis... Det hadde vært kjempekult hvis du hadde hatt lyst til å ta deg en tur innom og se på meg skrike, banne, sverte og forhåpentligvis ha det ganske så gøy. Hvor og hvilket klokkeslett sier du? Jo, det skal jeg fortelle deg! Hvordan var Finch Svensson? Hvor? Hva er det? Nei! Nei! Å, smerte, nei! Å, grusomme verden! Nei! Å! Og faller i vann, nei! Nei, nei, nei! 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 Sorry, Cap. Twitch! Svensson! Når? Klokka 6. Og husk, vi skal det gøy! Vi skal det gøy! Ikke vært det. It was delightful and refreshing. Jeg tisser på meg, Jan. Du tisser på deg fortsatt? Åh,